liten historie som jeg har lyst til å dele med dere. Det var en gang jeg var på vei hjem fra byen, og jeg gikk på bussen. Og så så jeg en mann som var helt dopet ned, og hadde, han var tydelig påvirket av alkohol. Og så han så veldig trist ut, og han hadde tydelig mistet gnisten i livet. Så jeg bestemte meg for at uansett hvor han gikk av, så skulle jeg også gå av. Så når jeg så at han var på vei av bussen, så gikk jeg også. Og snakket med han, og fikk kontakt med han, og hjalp han hjem. Denne dagen handler om elevene, først og fremst. Og det er elevene som selv skal utfordres på hva verdighet betyr for dem i hverdagen. Og ikke minst prøve å komme på historier om opplevelser og erfaringer de har hatt, hvor noensin verdighet ble styrket. Enkelte elever, og også vi voksne som er med, vi får nok en skikkelig tankevekker, tror jeg. For vi går sikkert rundt og har noen dilemmaer, og lurer litt på hva vi skal gjøre med vanskelige situasjoner. Og så hører vi eksempler fra elevene, fra 16-åringene, som gjør oss klokere. Når jeg kom hit i dag, så tenkte jeg på, jeg visste ikke helt hva verdighet var. Eller, det er sånn at du vet hva det er, men du klarer ikke helt å definere det. Så det er viktig å liksom, at vi samles og alle sier hva de tenker om det. Og vi blir fortalt at det, ja, vi blir fortalt hva det betyr, og at det er viktig, ja, at det er viktig å tenke på det, ikke bare som et stort ord, men som i det daglige livet i hverdagen, liksom. At det å trives på skolen, det å føle at skolen er et trygt sted å være, hvor man blir tatt vare på, hvor man blir sett og verdsatt, det er med på å gjøre det mye lettere å fokusere også på fag. Det er med på å skape hele mennesker som både er flinke faglig og som er trygge i seg selv.